Velkommen til Daniel, Simen, og i dag er det Dasenytt. Og det er utrolig mye kult som har skjedd denne uka. Ja, det har skjedd veldig mye denne uka her. Og det som egentlig har skjedd, det er at på onsdagen, eller tirsdagen som var, da kom Komplett med en utrolig fet pakke. Så det er helt utrolig hvordan Komplett har lyst til å gjøre det. Tusen hjertelig takk. Det betyr så utrolig mye. Ja, det betyr veldig mye. Så, men også, det er jo det at også faktisk TV 2 har faktisk vært hjemme hos oss. Det var i går, da var de hjemme hos oss, i går på torsdagen. Så det var utrolig fett å besøke de. Vi vet ikke når det kommer på tv2.no. Det gjør vi jo vel ikke. Nei, det gjør vi ikke. Så vi får håpe at det ikke tar så veldig lang tid. Men hva synes du om å ha besøket TV2? Hvordan var det? Jeg synes det var veldig gøy. Ja. Kjempespennende. Det var det, vet du. Og neste uke da skal vi på radioen, Radio Grenland. Så vi kommer til å lage en liten video av når vi er på radioen. Sånn at dere kan høre oss på radioen, det er da kult. Ja, ikke sant? Ja. Ja. Da er vi egentlig ferdig med det vi skal si. Det siste ting jeg skal snakke om shoutout-greiene, det er at vi har fått nye regler. Du må ha 50, fra 50 abonnenter til 200 for å få ukens mini-shoutout. Hvis du skal ha ukens, liksom, ukens shoutout, da må du ha fra 200 til 2000 abonnenter. Så ja, det er de nye reglene. Og da kommer du til å... Noen ganger er det ukens mini-shoutout, noen ganger er det bare ukens shoutout. Så i dag går ukens shoutout til It's a Place! Yay! Yeah! Yeah! Han har 450 abonnenter. Han fortjener en shoutout, så ta og sjekk han ut, folkens. Det er viktig, veldig viktig, så... Ja, er vi ferdige i dagens episode av Dasenytt da? Ja, det har vi. Så gjerne del under denne dine. Gi den en like, kommenter. Har du ikke abonnert på denne siden, så kan du gjerne gjøre det nå og bli en del av sånn. Så ha det!